Jeg spiller Sir Bedivere, som da en av ridderne av det runde bord. Alle for en. Sir Bedivere strategen og mannen som alltid har en plan B. Den bare ikke så forferdelig godt gjennomtenkt. Men ellers så kan man vel si om Sir Bedivere at han langt bedre enn kong Arthur i matematikk. Jeg spiller mammaen til Sir Galahad. Mrs. Galahad, eller Mrs. Galahad! Og så spiller jeg faren til prins Herbert. Slutt! Kutt ut! Hør her! Du skal gifte deg med prinsesse Happy, så bare vend deg til tanken. Vakter! Og så spiller jeg også historiker, som introduserer hele historien for publikum. Kong Arthur og hans riddere, som flyktet for sine liv, kom bort fra hverandre i en mørk og veldig dyr sko!